Hold, strekk ut armene. Sånn ja, bra. Det var ikke så tungt. Så litt lenger bak med rumpa. Er det sånn? Ja, men bare du ikke bøyer for masse. Ja, hold, hold. Bruk rumpa di. Rumpa. Og rumpa, kom an. Ja, hold. Og så rumpa lenger ned. Ja, flott. Så rett opp ryggen, opp med ryggen. Ja. Og så bøy ned beina. Sånn ja, så, ta tak i tauet. Sånn, hør jeg ser opp nå, så har vi tak i tauet. Og så la du, legger du rumpa rett opp i ryggen, som du sa. Og ned med beina. Ja. Du får det fra meg! Ja, nå kan du ta tak i masta. Ta tak i masta di. Sånn ja, bra. Det var gøy. High five. Uten å dette uti. Flink du var.